Men til tross for at opplagstallet er synkende for norske aviser, så ser vi en kraftig økning i antall jubelbilder fra redaksjonene. Ja, hvis vi bare legger jubelbildene til grunn, ser det ut til at det går svært så bra med norske medier. Best går det da med Dagbladet. Ja, vi har faktisk noen av de bildene her. Du kan jo kommentere dem. Ja, her feirer de at de klarte å betale telefonregningen. Her jubles det for at strømregningen blir utsatt. Og her ønsker de Hurtigruten velkommen. Men vi ser også en økning i antall jubler for ny satsing. Ja, Markus, jeg må bare avbryte deg, for vi fikk akkurat nå inn et jubelvarsel. Etter at nyheten om at Dagbladet øker på mobil, hadde brutt ut spontan jubel blant de ansatte. Opplagstallet går ned, men mobiltrafikken har økt enormt siden 1995. Takk til deg, reporter Sturle Vik Pedersen. Vi tar en liten pause og er tilbake etter en liten oppgang i inntektene våre.